Yes, da vil jeg ønske velkommen til frokostmøte om avlsarbeid og klima. Vi har regnet en del i det siste på data fra disse besetningene våre, så jeg ser frem til å presentere litt av det. Jeg må bare anerkjenne litt kollegaer i starten og få frem det, for her er det sausa sammen data og resultater fra litt ulike personer, så Bjørg Herringstad og Caroline Bakke veldig mye på det som går på arvbarhet og den delen. Anne Guro Larsgaard har gjort mye på en del kurver som jeg presenterer. Eller VM Kroks, de koordinerer jo mye av dette og bidrar til den her. Og meg selv. Så da er de navnene nevnt. Vi har jo en ambisjon om at NRF skal være en grønn ku, det er en rød ku, men i denne sammenhengen her så vil vi at hun skal være en grønn ku. Og da er det å få fôreffektivitet og metan inn i avlsarbeidet på NRF-kua. Vi skal ha NRF-kua til å være en grovfôrutnyttende ku. Og vi må få god fôrutnyttelse, og så må vi få lavt klimaavtrykk. Dette arbeidet startet for en del år tilbake, hvor vi snakket om litt sånn high-tech-fjøs. Hva kan vi ta tak i nytt nå? Og da kom det med klima og metanmåling opp umiddelbart som en av de første og viktigste tingene. Kunne vi begynne å måle metangass på enkeltkur? Og det var litt sånn mission impossible. Vi sjekket litt priser på utstyr, ulike teknologier for å måle metangass. Det var jo disse som går med sånn gassmask og en tank på ryggen og litt sånt. Og det klarer vi ikke i noe volum. Så vi endte opp med å finne noe vi mente var egnet teknologi å installere i fjøs. Og så begynte vi å gange opp, og så fikk vi litt økonomisk vondt i magen, og så fikk vi god hjelp fra Landbruksdirektoratet. Eller det var jordbruksforhandlingene, men direktoratet forvalta pengene. Så da fikk vi god drahjelp til å finansiere en del av utstyret og et prosjekt rundt det, og komme i gang. Så da har vi etablert en del kontraktsbesetninger rundt i Norges land, og så har vi gjort trinn 2, som er minst like heftig, og der har fokus på fôrregistrering, grovfôropptak. Og det er like krevende minst å registrere det. Så da må man ha fôrkar til hvert individ og vektplattformer og så videre. Så da har vi sagt at vi må ha kontraktsbesetninger hvor vi har begge deler i samme besetning. Fordi metan og fôr henger så sammen. Kraft for gråfôrsammensetning påvirker metanutslipp. Og ja, vi må ha en helhet rundt det. Så til sammen 14 besetninger, 1000 kuer. Snitt på ca. 70 kuer i besetningen varierer fra 50 de minste og oppover. Så det er relativt store besetninger, men det gir seg selv litt fordi det er AMS-fjøs eller mjølkerobotfjøs og framtidsrettet gode fjøs. Og det gikk mye på dimensjoner her, ikke sant? Er det plass til å sette inn utstyr og sånt? Og så ganske mye jobb å finne de besetningene hvor dette var. Fjøset var egnet, og bøndene var motivert og hadde lyst til det her. Nevne, presisere det siste som står der. Det er jo forskningsprosjekter knyttet til det. Men for oss i Geno så er ikke dette et prosjekt som skal stoppe. Dette er et avlstiltak. Vi skal registrere data kontinuerlig for å kunne fôre inn i avlsverdiberegningsmodeller og gjøre seleksjon til ambisjonen. Så det er ikke sånn at vi skal slå av dette her om 2-3 år, eller dette skal tikke og gå. Gitt at det er potensial, og det kommer jeg tilbake, men det ser loven ut. Utstyret for de som ikke har sett hvordan det ser ut. Du har en metanmåler, en greenfeeder fra Siloc her på venstre side. Og så har vi fôrkara, hvor vi registrerer grovfôropptaket til høyre. Så der ser du en rekke. Når dette er installert og opp og går, så genererer du enorme mengder med data. Hver ku er innom både metanmåleren og fôrkaret mange ganger i løpet av døgnet.
Så det blir jo antall kuer, som 1000 stykker, ganger mange registreringer per dag. Og i løpet av et år så blir dette enorme datamengder. Og så en ting antall observasjoner på en egenskap, men vi skal også sy sammen mange ting. Så vi har jobbet veldig mye nå med å lage en god database, så at forskere og brukere ikke skal sitte i ukesvis og sy sammen manuelt en fil herfra og en fil derfra, og at det veldig oppstykket, så vi lager en database. Og det ser vi verdien av, utrolig tilgjengelige data, og de kan lett kobles opp mot andre data vi har i systemet fra før. Men i den databasen så har vi metanutslipp, vi har grovfôropptak, kraftfôropptak, vi har fôranalyser. Hver uke så er det oppsamling av grovfôrprøver, så lager vi månedsprøver som vi sender inn til Eurofins og får det tilbake. Vi vet næringsinnhold i kraftfôret, hvilke kraftfôrtyper som brukt. Vi får produksjonsdata fra AMS, skråstrekkontroll. Det er ganske, det er en linje her, men det er veldig rike data, masse informasjon. Kroppsvekt. Så vi har også installert vektplattformer der de hadde, ikke hadde. Så resultatet så langt, og dette har vært veldig læringsprosess for min egen del. Det finnes mye tal om metanutslipp, men det er jo basert på beregninger og forutsetninger. Og ikke bare norske data, og det å kunne dokumentere rett og slett hvordan ser det ut på en NRFQ, var en sånn der, dette har vi ikke sett før, dette er nytt. Vi har en periode fra fødsel og fram til innkalving, hvor vi har litt tynt med data, så her har vi forutsatt en lineær utvikling. Det kan hende den heller skulle vært sigmoid, at den starter litt forsiktig, og så runderen, men da tenker jeg at arealet under kurva og arealet over kurva jevner seg ut, så jeg tror ikke det blir så veldig gærent, men dette kan vi grave mer i fremover. Så foreløpig så har vi gjort det estimatet, og da er det 99 kilo metan i den perioden fra fødsel og frem til innkalving, og da har jeg spikret den på 24 måneder. Så begynner laktasjonskurva, og da følger jo metanutslippet laktasjonskurva egentlig ganske logisk og naturlig. Og så går vi ned i ensinperiode, da har vi 115 kilo metan. Og dette er de besetningene vi har valgt ut, da, men, og de er nok miljømessig kanskje litt over middels for norske besetninger. Det er veldig flinke besetninger vi har med oss, så ytelsesmessig litt høyt nivå. Men samtidig tenkte vi, det er fremtidsrettet. De besetningene som har mest rufsete miljø er kanskje ikke det som er mest interessant. Så vi mener at det er ganske greit. Og for genetikken sin del så er det helt dårlig. Så går vi over i sinperiode. 19 kilo metan. Her har vi tatt litt forutsetning. Vi har ikke målt i sinperioden, men vi har gjort analyser av kurvene, hvor vi modellerer det i forhold til ytelse. Det blir en ikke-linjær modell, et polynom, og når vi da setter ytelsen til null, da får vi det sinperiodenivå. Så det er måten jeg har kommet frem til det på. Men vi skal se om vi har noen besetninger hvor vi kan finne litt sinperiodedata for å bekrefte litt etterhvert. Men jeg tror det er ganske ok. Andre laktasjon, 129 kilo metan. Ny sinperiode, 20 kilo. Og tredje laktasjon, og det er 3 pluss, der har vi bare lagt, da vi ser at da stabiliserer det seg. Så hvis kua nå blir eldre, så er det de samme kurvene som gjentar seg oppover, som den tredje laktasjonskurva. Og så er det sånn at NRF har et snitt på 2,7 laktasjoner. Det er litt cut-off der, så da når jeg summerer opp, frem til det, så får jeg 330 kilo der. Bare si fra hvor vi har noen på stream, hvis du kan prate litt grann høyere. Litt høyere? Ja, det er litt lav lyd. Skal prøve det. Tusen takk. Rope det ut. Ja, ikke bare. Så er det diskuteres en del om det skal telles per ku eller per kilo mjølk.
Og jeg har lyst til å si at der er jeg litt stri, men folk får gjøre hva de vil. Men jeg synes det er meningsløst å gjøre noe annet enn å se på dette i forhold til det volumet mjølk vi skal produsere i Norge. Og det har over tid vært rundt 1,5 milliard kilo. Og så svinger det litt, vi hadde en liten nedgang, og så nå er det opptur igjen. Men hvis vi tar det som utgangspunkt, hvor mye mjølkekuer trenger vi for å få til det med produksjonssystemene vi har, og hvor mye total metanutslipp må vi ha på det produktvolumet vi skal ha. Jeg synes det blir meningsløst å se på det per ku. Gjør vi det, så ender vi opp med at vi vil ha lavt ytende, bittesmå kuer. Gjerne at de ikke produserer mjølk nesten i det hele tatt. Det vil være det beste. Og det blir tullete. Så jeg gjør det sånn, for det er det som gir mening. Så da har vi dokumentert opp det her, og vi ender opp med totalt 850 000 tonn CO2-ekvivalenter. Jeg må holde kontroll på nullen her, det er litt sånn, det er fra gram til kilo til tonn også, ja. Holde tunga rett i munnen på det. Og så presisere da at dette er bare den kurva vi så i stad på livstidsproduksjonen til NRF-kua. Jeg har ikke tatt med kalver som skal gå til slakt og noe der. Det får vi regne på senere. Så dette er kun NRF-kua som blir rekruttert. Så er spørsmålet, hvordan kan vi påvirke det her? Og når vi har den fasongen og delt opp og stykket opp, så blir det litt enklere, i hvert fall i mitt hode, å se hvilke angrepspunkter har vi. Vi kan jobbe med innkalvingsalder. Jeg tror der er det ikke så store avlsutfordringer. Jeg tror det er ikke brunstmangel som bestemmer når du har innkalvingsalderen. Det er mer managementet ditt. Hvordan er kalveoppdrettet? Har du offensivt godt kalveoppdrett, sånn at kua er klar til inseminasjon tidlig nok? For det går på kviga, du må vurdere den. Har du investert dårlig, så må du vente. Har du gjort en god jobb med kalven, så kan du gå tidligere ut. Men min påstand er at vi kanskje sløser litt med metanmulighetene her, fordi vi har regnet litt på det med redusert innkalvingsalder, og vi ser veldig liten effekt på første laktasjon, og vi ser liten negativ effekt på senere laktasjoner. Hvis kalveoppdrett er bra, så tåler det kanskje at vi går så lavt som 22 måneder. Det er ganske mye under det som er vanlig i dag. Men der kan man gjøre noe managementmessig, men jeg tror avlsmessig har vi ikke store utfordringer på den. Lengde på laktasjonskurva er også delvis managementmessig. Du kan bestemme deg for noen ting, men den er knyttet til noen genetiske komponenter, spesielt fruktbarhet. Så hvis du utsetter ufrivillig da, og får kua drektig, så kan du løse det ved at du forlenger, og det er det de fleste gjør, forlenger laktasjonskurva. Sinperiode og tomdager er relevant. Sinperioden den bør ha en viss lengde for kua skal være klar for en ny laktasjon. Men tomdager kan oppstå av forskjellige grunner. Du skal tilpasse deg til noe, hvis du har noe konsentrert kalving, du kan ha mastitt som gir tomdager. Så den er veldig relevant. Da produserer du bare metan og ikke produkt. Kroppsvekt er veldig viktig. Det går litt på høyden her, sånn at en større ku har et høyere vedlikeholdsmetanutslipp, og da løfter vi hele kurveforløpet her. Ytelse, det spiller noen rolle i de periodene vi ser. Og ytelse går jo to dimensjoner. Det er jo ytelsen som følger en profil i laktasjonskurva. Det er biologisk litt styrt med et gitt management. Men så har du også en annen dimensjon som er det genetiske potensialet. Noen ikke ligger så høyt i ytelse, mens andre ligger høyt over. Så det går på hvor høyt den kurven skal gå oppå det som er vedlikeholdsnivå. Og så har du det med holdbarhet. Du har en fast kostnad i denne startfasen, og du har noen faste kostnader i sinperiodene. Men de følger jo laktasjonene.
Så hvis du forlenger livstiden til kua, så er det flere kilo å fordele oppdrettsmetanutslippet på. Og da får vi en reduksjon i forhold til produktmengde i starten, og så flater det ut når du får mange laktasjoner, så begynner det å bety. Da har du fått fordelt den over så mye mjølk at det betyr ikke så mye lenger. Så den flater litt ut. Men det er verdifullt å øke holdbarheten. Her har vi sett på hvordan gjennomsnittlig utslipp per kilo mjølk er i den kurva. Da tok vi den toppen, og så deler vi på mjølkevolumet dag for dag. Og da ser vi jo det at det er i topplaktasjonen at metanutslippet er lavest per kilo produktenhet. Så ja, kua produserer mer metan når hun produserer mer mjølk, men det svarer seg. Og denne, vi har jo testet litt utover 305 dagers laktasjon, og han fortsetter, du kan ekstrapolere sånn som du skulle forvente utover. Så da, hvis du forlenger laktasjonskurva, så er det den dårligste mjølka med tanke på metaneffektivitet. Når vi ser på metan produksjon per mengde med mjølkeytelse, og har mjølkeytelse på x-aksen, så ser du som forventet at den går asymptotisk nedover og stiller seg inn på et litt stabilt nivå. Men det er, så ytelse er viktig oppi det her. Så har vi effekten av kroppsvekt, og da ser dere at det er egentlig litt samme effekten, samme stigningstallet på forskjellige laktasjoner. Så vi snakker om 30 gram mer per dag, og ut fra de kurvene vi så nivået hvor vi lå, så er det 7% økning. Og den kroppsvekta gir jo ikke noe annet enn bare et større maskineri, så det er ikke noe produktgevinst med å ha en større ku. Nå er det en liten korrelasjon mellom kroppsstørrelse og ytelse, men jeg minns genetisk at den ikke er større enn 20% den korrelasjon. Så det er ikke superkraftig sammenheng mellom størrelse og mjølk. Du kan godt ta god ytelse på kur med moderat størrelse. Og når vi da har dokumentert litt effekten på det med størrelse, så har vi hatt en reise og en utvikling på NRF-kua som den har blitt gradvis større. Vi har fått en del tilbakemelding på at det har vært positivt i den for, særlig med mjølkeroboter, så sier de at du må ha høgde nok på mjølka til at djuret kommer så høyt at mjølkeroboten fungerer godt. Det var det når jeg begynte i Geno rundt 2015, så var det en del snakk om det her. Nå hører jeg lite snakk om det, så vi har fått litt mer høyde på den, men høyde er ikke helt det samme som vekt, det må jeg si. Men vi har i hvert fall hatt en økning i kroppsvekt på NRF-kua. Her ser dere avlsverdiene på Y-aksen. Høye avlsverdier er litt mindre kuer, og lave avlsverdier er store, tunge avlsdyr, mjølkkuer. Og vi ser at vi la inn litt vektlegging av det her i avlsmålet for en del år tilbake. Og vi ser at vi har flata ut den utviklingen, så NRF driver ikke å bli større og større og større. Vi har stabilisert det. Og så kan man spekulere om det er i ferd med å bikke litt opp igjen, eller om det er flatt. Det synes jeg er for tidlig å si. Vi får følge utviklingen. Men det er vektlagt med en prognose, en forventning om at vi skal ha det nok så stabilt. Men det hender jo at det er ting oppfører seg litt annerledes enn prognosene, så vi må bare følge med. Men det er viktig å ha kontroll på det her. Så skal jeg si litt om fôr. Dataene som en innledning til sammenheng mellom fôr og metan. Her ser dere kraftfortildelingskurvene, og de synes vi gir veldig mening i forhold til det du forventer. Du har en ku som har en gitt gråfôropptakskapasitet, og så har du et næringsbehov i forhold til laktasjonskurva, og når da det ikke er tilstrekkelig med gråfôret, så må du fylle på med kraftfôr tilsvarende. Så det er veldig naturlig at den ser sånn ut. Så det er sånn kvalitetsmessig litt betryggende å se fasongen.
Og så, den her synes jeg var interessant. Den har jeg ikke sett noe særlig på tidligere. Jeg har ikke absorbert og tatt inn og reflektert over før. Og det er ganske logisk at når vi er i første laktasjon, så er ikke kua ferdig utvokst. Så hun har økning i volum og kapasitet, og det ser du at grovfôrkapasiteten den stiger utover første laktasjon. Og vi er heller ikke helt ferdig når jeg begynner på andre laktasjon, men vi er på vei til å nå voksenvekta, og så stabiliserer det seg etter hvert. Og når hun er utvokst, da har du stabilisert grovfôropptaket. Så det er veldig, veldig stabilt når kua blir voksen. Så det setter basisen for hva kan du få i deg av grovfôr. Og så ser vi at metanutslippet følger jo det grovfôret. Her har vi på x-aksen hvor mye grovfôr kua spiser per dag, kilo tørrstoff. Og så har vi metan per dag per ku på y-aksen. Og da ser vi jo selvfølgelig at når han spiser mer grovfôr, så produserer han mer metan. Men han er ikke fryktelig skarp. Du har et konstant ledd og en økning der. Og jeg synes den neste grafen er veldig interessant. For da har du det med effektiviteten igjen. At her på x-aksen har du kilo grovfôrtørrstoff per dag. Og så ser du hvor mye metanutslipp du har per kilo grovfôr du spiser. Så når du spiser mye grovfôr, så produserer du mindre metan per kilo du spiser. Og det er ernæringsfysiologisk, synes jeg, interessant. Hva skjer med store grovfôropptak? Da reduseres oppholdstida i vomma. Passasjehastigheten i fordøyelseskanalen øker. Og man kan spekulere om, kan det være noe av forklaringen her? Og det er jo i topplaktasjon, du ønsker jo høyt grovfôropptak, og så kompenserer du med kraftfôr, men da er ikke metanutslipp så stort på det grovfôret han har spist. Så en interessant graf til å forstå en del om det er næringsmessige og det med vomma, kapasiteter, oppholdstid og så videre. Og jeg har lyst til å si det når vi presenterer disse tallene her, at vi har jobbet med mange egenskaper, men jeg har aldri vært borte i mer komplekse egenskaper enn det fôr og metan er. Det utfordrer veldig i forhold til forståelsen av fysiologi, sammenhenger. Så det er ganske krevende. Men veldig interessant. Så det er litt for meg i hvert fall modningsprosess å jobbe med det her. Og så har det vært snakket mye om at hvis vi bare selekterer for metan uten å vite noe mer, så selekterer vi for kuer med lav grovfôropptakskapasitet og som dundrer på med å kompensere med kraftfôr. Vi lager et kraftfôrku, og kua blir litt som et enmaget individ. Og så spennende å prøve å kvantifisere det her, så her har jeg løst en ligning hvor jeg ser på daglig metanutslipp som en funksjon av kraftfôrprosenten, og så er jeg korrigert for ytelse og vekt. Og da får jeg, som forventet, en negativ koeffisient. Det vil si at jo mer kraftfôr utgjør av rasjonen, jo mindre blir metanproduksjonen. Men koeffisienten det er ikke noe kraftig når vi snakker om 400 gram per dag og så videre. Og så ser jeg på størrelsen på den, så er den ganske forsiktig. Så den var mye lavere enn det jeg forventet. Så det kan være veldig spennende å diskutere med folk som har mer ernæring og ernæringsfysiologi, kompetanse og drøfte og se hvorfor er det sånn. Eller, ja. Men det følger forventet prinsipp. Det var foreløpig litt grafer og funn, og så basert på dette her så har vi sett på effekten av avlsarbeidet, for vi vet jo hvor mye avlsframgang vi har i totale indekspoeng, og vi vet hvordan det fordeler seg på de ulike egenskapene. Og så har vi da multiplisert opp med disse effektene, koeffisientene i alle disse ligningene vi har jobbet med. Så da repeterer jeg den første tabellen som dere så i stad, livstidsproduksjon og hva det betyr. Og så ser vi på hva får vi til avlsmessig her. Så mjølkeytelse
har en ganske stor effekt. Og jeg, dette er jo sånn som avlsframgangen akkumulerer vi år for år. Så for å se litt størrelsesdimensjonene, så har jeg sett det på 10 års perspektiv. For det må få virke litt over tid før det begynner å monne litt. Og da ser vi at mjølkeytelsen den bidrar med en reduksjon i metan totalproduksjon. Hvis alle kuer i landet har den avlsframgangen, så reduserer vi det totale metanutslippet med 8,9%. Så det er en nok så kraftig bidragsyter. Fruktbarhet, da delte jeg på omløp på kviger og på fruktbarhet på det som går på eldre dyr. For på kvigene, da har du ikke noen laktasjonskurve å forlenge, du har ikke begynt enda. Så det blir rett og slett dager med metanproduksjon uten produkt. Så den straffer seg, men han er ikke kraftigere annet enn at det er ganske moderat effekt på den. Fruktbarhet i form av omløp eller utsatt brunst i laktasjonen, så var det det vi snakket om innledningsvis, at du kan forlenge laktasjonskurva, og da har du litt produkt å fordele den metanproduksjonen på, så den betyr ikke så mye, den er ikke så kraftfull. Men holdbarhet betyr betydelig mer. Så her har vi delt det i alle disse jureksteriør dagene, og kroppsekk, beineksteriør, alt mulig, og så jeg summerte for kommunikasjonens del, og sett på effekten i holdbarhet i summa alt det her er. Så 5,8 dager med utsatt, eller lengre holdbarhet, og se på det vi snakket om med at vi forlenger antall laktasjoner tilsvarende, så utgjør det bortimot 6% reduksjon i det nasjonale metanutslippet fra mjølkeproduksjon. Tilsammen 16,1%. Så dette synes jeg er veldig artig å ha endelig fått regnet på og fått dokumentert hva det her betyr. Og dette er jo avlsarbeid som setter økonomien til bonden i sentrum. Og det synes jeg er et viktig budskap, at det går an å kombinere avl for god økonomi for bonden med bærekraft. Det er ikke to motpoler som ikke er forenlige. Så det synes jeg er veldig, veldig positivt å se. Vil poengtere at det er to ting vi ikke har tatt tak i enda, som ikke går på avlsframgang direkte, men det er mer sånn indirekte effekter som vi bør regne på. Det vi har sett er at når mjølkeytelsen øker, så øker kraftfôrforbruket. Og det er mange dratt frem som en negativ ting. Når vi ser på kilo kraftfôr per kilo mjølk, i forhold til hvor mange kilo mjølk du produserer, så har de høytytende dyra lavere kilo kraftfôr per kilo mjølk. Det betyr at ved å øke ytelsen så kan vi redusere kraftfôrforbruket i mjølkeproduksjonen i Norge. Det er ikke alle som er klar over, for de tenker at det må da stiger. Vi fôr jo mer kraftfôr på høytytende dyr. Men ser vi på kraftfôreffektiviteten, så blir det litt annerledes. Og jeg har snakket litt med Eli Gjerlaug Enger, som jobber i Norsvin, og har jobbet mye med klimaavtrykk i landbruket generelt. Og hun sa at dette må dere se på. For kraftfôr, det har et eget klimaregnskap som ikke har med husdyrdelen å gjøre. Og hvis vi kan redusere, og det er jo en mix av import og egenprodusert, men det finnes det gode tall på. Og det er veldig kraftfullt å kunne redusere kraftfôrforbruket i klimaregnskapet. Så der er det en oppside som vi ikke har sett på, som ligger, den blir veldig indirekte, men han er veldig reell, så den må vi også se på. Og så har vi en effekt, vi har ikke sett på kjøttdelen her, og NRF ligger ganske stabilt flatt i forhold til genetisk utvikling på kjøttegenskapene. Men det skjer en teknologisk utvikling som påvirker avl og genetikk. Og det er kjønnsseparering har gjort et inntog i mjølkeproduksjon, og det kommer til å bare vokse fremover. Det gjør at man frigir flere og flere kuer til å kunne insemineres med kjøttfe.
de dårligste kuene, kan du gjøre det med. Og med å krysse inn fornuftige kjøttferaser på NRF-kua, så får du en tillväxt og en kjøttfylde som NRF-en ikke klarer å matche, selv om NRF-en er ganske brukbart til å være mjølkeku, så betyr det at dette gradvis vil akselerere, og da får vi et mer og mer klimavennlig kjøttregnskap i mjølkeproduksjon. Og det kommer via avl- og genetikkdelen som kjøttfe bidrar med inn. Så det er en avl- og genetikkdimensjon, men som ikke har med NRF-avlen som sådan gjør, men det er et resultat av de investeringene vi har gjort i kjønnsepareringsteknologi. Vi har ikke regnet på det, men det er en viktig komponent som vi må se på. Og så kommer det som er framtidsmessig kanskje aller mest spennende, det er mulighetsrommet i den direkte seleksjonen. Nå har vi snakket om den indirekte effekten av dagens avlsarbeid, men hvis vi har en avlsverdi for metan, hva kan det gi? Og da har vi har regnet litt i flere runder, fått mer og mer data, og nå begynner det å stabilisere seg og se veldig lovende ut, og en arbeidhet på 0,34, og det er i hodet mitt en høy arbeidhet. Vi jobber jo med fruktbarhet og helse, og der er jo arbeidheten godt under 10%, og kanskje ned på 1-2% og sånn. Så når vi får en arbeidhet opp på 34%, så er det er, får du en fenotype registrering, så vet du ganske mye om det genetiske potensialet til den kua. Så veldig, veldig lovende. Jeg synes også den nederste er, for her er avlsverdien ikke skalert, så her får vi benevning i gram per dag. Og når vi snakker om i laktasjonsperioden sånn rundt 400 pluss gram per dag, at vi kan få pluss minus over 100 gram i avlsverdier på det, det er ganske store avvik. Så det viser at det er høy arbeidrett, men det er også genetisk variasjon å jobbe med. Og så er det veldig spennende, jeg sa det med eksteriørvurderinger i disse besetningene, og det muliggjør jo litt denne type beregninger. Dette er indekskorrelasjoner. Og her er det positive korrelasjoner vi snakker om, det vil si høyt metanutslipp som vi ikke ønsker, og sammenhengen med et ønskelig genetisk nivå for andre egenskaper. Så positive fortegn her er ugunstig. Bare så vi holder orden på hva vi ønsker oss og hva som er fortegnet. Og da ser du at mjølketype topper, det er en typisk mjølketype gir mer metanutslipp. Kroppsdybde, det er ikke så unaturlig, det har med kapasitet til å spise fôr. Størrelse. Stature, det er jo krysshøyde, det er jo en størrelsesindikator. Så har vi ytelse, her er total scoren på kroppseksteriøret. Ikke så interessant, kanskje. Så har du ytelseselementet nedover, og du har brystomfang og slaktevekter. Det er mye kroppsstørrelserelatert, og det er produksjonsrelatert. Og det stemmer jo med det vi har dokumentert i stad. Kroppsstørrelse og mjølkeytelse er viktig for metanutslippet. Men her er det snakk om en avlsverdi som er metanutslipp per dag. Når vi da begynner å regne per produktenhet, da snur jo fortegnet til i hvert fall produksjonsegenskapene. Så skal vi se på de negative korrelasjonene som da blir gunstige. Bare atter en gang presisere det. Og når vi ser hva er viktig her, du får fruktbarhetsegenskaper og du får jurhelse. Og det betyr jo at dette blir jo en, når vi avler og har framgang for disse egenskapene her, så får vi jo en positiv effekt som ikke var med i regnskapet i stad. For dette er rett og slett en genetisk korrelasjon utover det vi så på da. Så der er det også en oppside og veldig positivt. Det jeg også synes er spennende med de korrelasjonene, det er at de kan brukes
For vi måler jo metan kun på de 1000 dyra vi har i kontraktsbesetninger. Men her har vi egenskaper som registreres på alle de 200 000 kuene i Norge. Og hver korrelasjon er ikke så kraftig, men hvis du tok alle disse egenskapene, og alle de egenskapene for forrige slide, og så prøver du å predikere metan med det, vi har ikke gjort testen enda, men jeg forventer at mange små korrelasjoner forklarer små fraksjoner av metanbildet totalt, og at vi til sammen kan lage en lineær kombinasjon av de tradisjonelle egenskapene som sier ganske mye om metanutslipp. Og da begynner vi å få litt sikkerhet også på hva som skjer der ute på de andre kuene, og det vil være utrolig verdifullt å utnytte. Så er det sikkert noen sånne beregningstekniske utfordringer jeg ser for meg i avlsverdiberegningsmodellen vi da skal sette opp. Det blir mange dimensjoner, blir heftig, men det er noen mulighetsrom der. Og så har vi i tillegg det som Tine sitter på som en kjemperessurs med mjølkespekterdataene, som det er gjort forstudier som kan predikere metan ganske brukbart. Og hvis vi rekalibrerer de prediksjonslengningene på 200 000 kuer og historiske data tilbake i tida, så plutselig så vokser den sikkerheten vi kan få ut på metanavlsverdiene. Så det er spennende mulighetsrom, men det gjenstår mye, mye forskningsarbeid for det på plass. Så har vi også målt metan på okser i vekst, og det er på øyer, der vi kjøper inn disse unge oksene som men en del av dem skal bli elitokser. Og da har vi målt det sånn rundt ettårsalderen. Vi hadde, her står det 15 besetninger, nå er vi nede på 14, men vi startet med metan litt før fôreffektivitetsprosjektet, det er grunnen til at vi har avvik der. Så vi har 772 000 greenfeed-registreringer på 1482 kuer. Vi har 112 000 greenfeed-registreringer fra 244 ungokser. Og så gjør vi en joint-analyse. Lager oss en avlsverdiberegningsmodell. Og da får vi, nå ble arbeidsheten litt annerledes på metan, og det ser vi ofte at når vi gjør multitrait-modeller, altså flere egenskaper i samme modell, så klarer vi å detektere litt mer genetisk varians enn ellers, så det er ikke uvanlig at multitrait-modeller, eller flere egenskapsmodeller, gir litt høyere arbeidsrett. Så jeg sa 0,36 i sted, dette gir litt mening. 0,49 for de unge oksene. Kanskje er det litt optimistisk, men du ser standardfeilen er litt større, 0,15 i forhold til 0,04. Så det øyermaterialet gir litt større standardfeil. Så litt mer slingringsmål. Men samtidig så har vi noe som er litt sjelden når vi regner på mjølkekugenetikk. Det er standardisert miljø. Alle disse oksene kjøpes inn som kalver og står på øyer i ett standardisert miljø. Og da utgjør det miljøgromset litt mindre andel, og arbeidsrettene blir ofte da litt større. Så det kan være en forklaring. Og så har vi korrelasjonen her på 0,63. Bjørg Herringstad som har regnet på det her, og det hun da sier, se på standardfeilen, vi må tolke det med litt varsomhet, for gjør vi en ny øvelse, så plutselig ser det litt annerledes ut. Men at det er positivt, det er ikke så mye å lure på. Og det vi kan bruke den til, det betyr at hvis vi fenotyper de ungoksene som da skal bli elitokser, så har vi fenotyper på seleksjonskandidaten, da får den en mye høyere sikkerhet på avlsverdien, fordi den har en høy arbeidsrett, og han har en brukbar korrelasjon til det vi ønsker å forbedre. Så der ligger det et potensiale i å bruke de dataene, og det betyr, for det var jo noe vi kunne bestemt for, at det har ingen verdi, vi kutter ut det med metanmålinger på okser, men med de tallene her så kan det hende at det er en veldig verdifull tilleggsinformasjon. En liten oppsummering. Vi har dokumentert livstidsmetanutslipp på NRF-kua til 471 kilo. Jeg tenker at
litt stolt av dette her, for det er faktisk første gang det dokumentert og målt. Det har vært gjort estimeringer og beregninger med forutsetninger. Her er det faktisk målt på NRFQ i Norge. Effekt av 10 år avlsarbeid med det avlsmålet som vi har i dag. 136.500 tonn CO2-ekvivalenter. Endelig har vi fått dokumentert og slått fast. Hva er effekten av det vi gjør nå om dagen og har gjort de siste årene? Og framtidsperspektivet med en arbeidsrett på 0,36 og alle de mulighetene for å utnytte korrelert informasjon, så mener jeg det er lovende framtidsmuligheter for å lage en indeks på metan. Vi har modelloppsettet klart, så det er snakk om implementering av en 1.0-versjon, og så ønsker vi å gjøre mer komplekse og avanserte og bedre modeller trinn for trinn fremover. Kanskje noen savner at man skulle dokumentere og si hva kan man forvente, men det blir å bare dikte opp tall og komme med det nå, så det er ikke noe klokt å si og kvantifisere det, men jeg er absolutt optimistisk på at det er lovende muligheter. Det var det vi hadde.